Hello, Perkins. Dai, tu hai fatto questo botte? Jeg vet at disse her gutta i klassen ikke liker startebånd, men likevel så spiller vi det. For jeg spiller ikke Fortnite. Min mening er at Fortnite burde ikke eksistere i det hele tatt. Men, nå er vi i Dinodalen, og vi skal komme oss til... Vi prøver å komme oss til Golden Hillstaden, fort som mulig, så vi gjør masse oppdrag. Hva jeg skal nå? Jeg er langt bort ute i et, altså. Fy av meg. Langt bort ute, da jeg. Langt bort til Gokok. Ok, det er for høyt oppe her. Men nei, det er ikke for høyt. Det er ikke for høyt. Hopp. Fy. Ok. Jeg vet det er veldig dårlig stemning da, for jeg er for sjøl da. Så det var jo helt tipptopp. Hørte du den lyden, eller? Det var sånn der pang-pang-lyd. Hvor er skal du nå? Der. Ei. Hva skal jeg gjøre her? Det er den der. Den kjedelige tingen der. Ja, det er noen kjedelige oppdrag. Det er når du begynner å åpne opp Nick Ground Stone, ja, leir da, så må du gjøre sånn oppdrag at du må utforske landskapet. Og da må du gjøre det samme om cirka hele tiden. Det er så kjedelig. Det er gøy, liksom de første to ganger, men etter hvert så blir du bare så lei av det, at du ikke orker gjøre oppdraginger. Men jeg gjør dette bare for Gold Hills og sånne ting. Og for det å åpne mer muligheter og sånne ting, da. Sånn at det blir mer å gjøre her. Jeg tenker at det bare er lurt å bli ferdig med alt sammen. Dette sted er nå dokumentert. Så bra da for dere startstøver, men ikke for oss som gjør dette her. Jeg prater veldig rart, jeg vet. Jeg er så vondt i halsen. Og nesa. Hun er like hesten meg. Hei, du nikk, raring. Kom her da. Ok. Hun vet at en asteroide slo ned i hvert fall... Asteroide slo ned i havet for ca. 22 millioner år siden. Det var altså... Da er det stakkars dinosauren som vi ser restene av her ute på isstrøkene. Asteroiden slo ned med så voldsom kraft at landet hevde seg opp av jordskorpen. Det som stikker opp over overflaten er det landet vi i dag kaller Jordvik. Det synes at landmassen bare bestod av livløse fjell, og at alt liv først tiltok mye senere. Noe som høres ganske logisk ut er blant annet sammen i legender og myter og livet særskilt. Ja. Men det kan til og med bli, jeg er jo delt syn med AE, som også er livet. Jeg bryr meg ikke. Da er jeg ferdig med oppdrag her, så da kan vi jo like. Jeg kan godt vise dere noen hemmelige steder, i hvert fall et eller annet sted.
Så det er deres jobb. Oi, mørkt for det da. Ja, ok, nå sitter jeg fast. Og en ting jeg må si rett ut er det at det er veldig kjedelig å spille startnivå når du er i level 1, og du må i hvert fall komme opp til level 11, 12, kanskje 13, for det skal bli veldig gøy. Jeg er level 15. Men, ja. Nå så skal jeg vise deg noe hemmelig, et hemmelig sted. Jeg vet om. Kom igjen nå. Så, ei, nei, ikke, oi. Det er jo, for så vidt, noe du kommer til å utforske etter hvert, da. Men, til dere som ikke kan ha startsjebål, så vil jeg bare vise dere dette stedet her. Jeg brukte nesten en time, ja. Jeg skulle gjøre oppdraget for å finne ut dette der. Jeg hadde nesten en time på å finne ut hvor i huset jeg skulle. For jeg måtte, begynte plutselig å lue så mye at jeg nesten måtte gå rundt hele Dinodalen to ganger liksom. For jeg hadde skjønt at det var et sted her, så skjønner du det da. Når jeg som først fant det, tenkte jeg bare at uff, hvor dum jeg var da. Oppvaskemaskinen bare. Nei, ikke oppvaskemaskinen, men klesvasken. Og jeg har heller ikke mikrofon til telefon eller til YouTube da, så det blir dårlig lyd. Jeg kan godt høres ut som at jeg mumler, men jeg prater faktisk ordentlig nå. Men jeg bare sier at stemmen kunne vært bedre i dag, men jeg måtte hjem fra skolen i dag også. Jeg følte meg virkelig ikke bra. Jeg har ikke utforsket hele stedet her da, så jeg tenkte at vi kan jo gjøre det i dag også. Oi, jeg fant en stjerne. Hoppet av en dumme hest. Ikke gå fremover nå. Jeg fant en stjerne, ja. Ui. Her er vi, ja. Det er jo et lite sted som består av krystaller. Sånn. Det er veldig fint da. Åh, hei! Ut på deg. Hvordan dette ser ut når det er kveldstid. Da skal jeg ta bildet her. Sånn her utenfor, ja. Det var ikke noe så pent, altså. Det var det jeg skulle vise dere. Jeg gidder ikke akkurat mer nå. Det er dårlig i magen også. Så jeg tror jeg slutter videoen nå. Ha det, folkens.